Hei, vi er Namsosrussen, og vi vil utgjøre en forskjell. Derfor er vi med i TV-aksjonen som bøssebærere. Pengene de går til unger og utdanning i krigsområdene. Så gjør som oss, utgjør en forskjell og bli bøssebærer. Ta med deg hele familien, bestemor, bestemor, onkel og tante på den viktigste turdagen.